Nå skal vi ha et lite tankeeksperiment. Vi har nemlig fått Norstat til å stille det norske folk følgende pussige dilemma. Tenk deg at det noen togskinner, og her det da fem personer som bundet fast til togskinnene, og på et sidespor så det da en person bundet fast til togskinnene. Og du står et stykke unna, og så ser du at et tog på vei mot de fem personene som bundet fast. Og toget kjører for fort til å stoppe, og det kommer til å drepe de fem personene. Det en spak ved siden her, som vi kunne pense toget over i sporet der den ene personen bundet fast. Så det kan du gjøre. Du har ingen andre rundt deg, og bare du kan bestemme om du vil trekke spaken eller ikke. Du kjenner ingen av de involverte, og vet heller ikke om deres liv. Hva gjør du? Dette har vi spurt det norske folk om. Og la oss begynne da med kvinnene. Hva svarer flest kvinner? Svarer de, jeg ville dra i spaken og pense toget over til sporet hvor en person har bundet og drepe. Jeg vil gjøre ingenting og la den kjøre rett frem og drepe fem. Eller, jeg klarer ikke svaret. Hva svarer flest kvinner? Altså, hvis dette her hadde vært i Norge, så hadde det vært buss for bane. Ikke noe problem med det hele tatt. Hadde ikke kommet noe. Jeg har jo vokst opp med jernbane. Jeg har lært at du skal ikke røre noe. Jeg hadde ikke kommet til å... Jeg har såpass mye respekt for NSB at jeg rører ingenting. Jette, hva ville du svart? Hva ville du gjort? Du står her. Du kan dra i denne pensen og redde fem, men drepe en. Eller du kan gjøre ingenting og la toget drepe fem. Eller du klarer ikke svare. Ja, for du kjenner på det. Det ganske vanskelig. Ja, det men her veldig... blir det jo bare å... Og du vet ingenting om de mennene. Altså, du vet ingenting om de som ligger der. Greie, snille, ingenting. Nei, jeg vet at du er opptatt av skjønnhet, og de like pene, la oss si det sånn. Nei, greie og snille. Altså, er det sånn at du plutselig kan finne... Altså, sånn, ja, du vet ingenting om det. Ja, og nå, mens du stiller disse spørsmålene, Jette, så kjører toget nedover her, og du må velge. Ikke gjøre noe, drepe fem, gjøre noe, og redde fem menneskeliv. Riktig nok drepe den ene der, da. Ja. Eller klarer du rett og slett er klart svaret. Det nok veldig lett å tenke i teorien at jeg ville gjort sånn og sånn og sånn. I praksis, ja, hva ville du gjort da, Henrik? Nei, jeg ville jo dratt til spaken. Jeg har byttet pensa og tenkt at du må bare ta det minst jævlige. Og ta han stakkaren på sidesporet og ligge jækla dårlig an. Ja. Ja, du går for det. Hva med deg, Said? Jeg hadde gjort akkurat det samme som Henrik. Godt for han ene. Med mindre jeg fant ut at de fem andre var Farmen kjendisdeltagere. Da hadde jeg... Da bare latt det gå. Du vet ingenting om det, nei, men ja. Altså, det stortingsvalg, og du må politikere bestemme, det et tog på vei ned. Jo, men du, altså, det jo stortingsvalg, men du tar jo partiet Venstre, altså vet ikke inn i miksen her. Jeg vil ikke svare. Så, men hvis jeg tar det men ut... Men du representerer jo ikke de, så du må ikke svare. Nei, så da må jeg svare. Kjempefint. Ja. Veldig bra logikk. Nei, ja. Da tar jeg... Jeg går for fem liv i stedet for ett. Ja, fint. Jeg tror det ikke klarer å svare. Det flest norske kvinner svarer alle disse alternativene. Se nå. De aller fleste her, de klarer ikke svaret! Ja. Men det akkurat som du sa, Finn! Ja. Og da får dere på en, faktisk. Yeah. Yeah. Mens, hvis man ser på mennene, og tar din i undersøkelsen her, og spør mennene, så se på dem. Ja, sier mennene. Vi drar i spaken og dreper en. Ja, verden, hva dette for noe? Jo, fordi de ser ikke på, det heter ikke drepe en, det heter redde fem. Ja, nettopp. Ja, og så tror jeg menn bare generelt mer glad i å ta avgjørelser. Om de gærne avgjørelser, det ikke så nøye, men de skal bare ta noen avgjørelser. Jeg har prøvd å undersøke og ringt psykologer. Hva grunnen til at det så store kjønnsforskjell på dette her? De har ikke noe svar. Kan det være at liksom, kvinnen blir veldig sånn opptatt av det egen? Altså, alle liv betyr noe. Det livet der jo også en verdi. Ja. Prinsippet. Sånn, morsken. Så tror jeg dette her er... Sånn, det er jo helt irrasjonelt, for fem er jo bedre enn ingen. Eller man har ikke lyst til å blande seg inn i noe, så man ikke helt vet hvordan skjer. Ja, kanskje det. Jeg vil ikke ha noe med dette her å gjøre. Ja.